Jeg liker tirsdager. Gutten leser noe. Gutten leser noe. Jeg vil kjøpe et hus. De må bo her. Jeg liker ikke. Jeg liker ikke skjorten. Jenta gjør, gjør noe, gjør. Hva må du kjøpe i dag? Lager du noe, lager noe nytt? Jeg vil kjøpe, jeg kjøpe hus. Det er tirsdag i dag. Det er tirsdag. Dag. En billig skjorte. Liker du skjorten? Liker skjorten. Vi må kjøpe mer melk. Må kjøpe. Kjøp mer melk. Har du tid? Du tid til kaffe?